President. Arbeiderpartiet har vært opptatt av 2%-målet i denne debatten, på lik linje med regjeringen. Men den store forskjellen mellom regjeringen og Arbeiderpartiet skal visstnok utgjøres av de 400 millioner kronene som Arbeiderpartiet legger inn ekstra i sitt alternative budsjett. Med respekt å melde, president, det gir jo ikke utslag bak komma på brøken som måler forsvarsbudsjettet i forhold til bruttonasjonalprodukt. Vi har altså et forsvarsbudsjett på 59 milliarder kroner, og når Arbeiderpartiet kommer med en så vidt ubetydelig økning, så gjør ikke det det store utslaget på den brøken, for Arbeiderpartiet er jo tydeligvis opptatt av den brøken. Når det gjelder dette målet, så skal det jo nås inn 2024. Velsvedtaket sier at man skal bevege seg i retning mot, og det er akkurat det regjeringen har gjort siden den overtok Forsvarsdepartementet sine kontorer. Hvordan har man klart det? Jo, blant annet ved at man nå har et forsvarsbudsjett som kompenserer den forsvarsspesifikke kostnadsveksten. Det var et uføre som Forsvaret var inne i. Forsvarsbudsjettet sin kjøpekraft ble gradvis spist opp, slik at investeringer og struktur og bevilgninger ikke hang sammen. Arbeiderpartiet har gjennom sitt forslag om å beholde helikopterne på Bardufoss også satt seg i en posisjon hvordan de skal svare for hvordan spesialstyrkene nå skal kunne gjennomføre sin terrorberedskap og få økt helikopterkapasitet. Jeg kan ikke se at Arbeiderpartiet har bevilget mer penger. Forsvarssjefen pekte på i helikopterstudien i 2015 at skulle spesialstyrkene få den helikopterkapasiteten som de primært trengte, så måtte man anskaffe 9 SOF-helikopter til en sum av 4,5 milliard kroner. Det er jo alternativet som Arbeiderpartiet nå blir stilt ovenfor, og jeg klarer ikke å se spor av de pengene. Stridsvogner, ja vel, ønsker man å forsere stridsvogn, så må også Arbeiderpartiet være forberedt på å bla opp 4,5 milliard mer på forsvarsbudsjettet, bare til stridsvogner, inn 2025, hvis man faktisk ønsker å forsere dette. For dette er en investering til i hvert fall 4,5 milliard kroner. Og til slutt, president. Jeg har ikke registrert, hverken i merknader eller i debatt, at Arbeiderpartiet har gått imot å flytte den grunnleggende soldatopplæringen ut av avdelingen og til Skjold. Det er en del av landmaktsforliket. Konsekvensen av det, og hvis Arbeiderpartiet ønsker å få en oppsettingsgrad på nesten 100%, er at driftsutgiftene til 2. bataljon øker med 300 millioner kroner i året, og det trengs EBA-investeringer til 500 millioner kroner. Også de midlene mangler i statsbudsjettet.